Neste ut lege og medisinsk genetiker, tidligere ansatt her på Frambu, men nå overlege ved avdeling for medisinsk genetikk ved Oslo universitetssykehus, og har også et professorat med vekt på sjeldne diagnoser i Norge. I tillegg til hennes faglige kvaliteter jeg også kjent med at hun innehar mange seire i diverse drikkekonkurranser i studietiden, så hun Så vi snakker her om et multitalent. Hun vil snakke om persontilpasset medisin og sjeldne diagnoser. Vær så god, professor Benedikte Paus. Tusen takk. Det var en flott introduksjon. Ja. Man skal ikke skjære alle over en kam. Og når det gjelder helsetjenester, så skal de tilpasses hver enkelt person. Med uttrykket persontilpasset medisin, på engelsk ofte kalt personalized medicine, så mener man vanligvis legging av en individuell risikoprofil for å beregne risiko for sykdom og respons på behandling. Dette vil muliggjøre forebygging, tidligere diagnostikk og optimal behandling. Persontilpasset medisin er nå blitt mulig som resultat av teknologiske, vitenskapelige og nye behandlingsmessige fremskritt. Og vi regner med at dette er fremtiden i medisin. Jeg må snakke litt om vanlige sykdommer først. Og vanlige sykdommer i vår befolkning, de skyldes oftest en kombinasjon av mange gener og forskjellige miljøfaktorer. De kalles multifaktorielle tilstander. Og da er det slik at når antall risikofaktorer hos et individ når en viss terskelverdi eller et visst nivå, da kan man bli syk. Og det er ulike faktorer som kan utløse sykdommen. Man skal heller ikke se bort fra at det kan være tilfeldigheter som gjør at noen får utløst sykdom, andre ikke. Men man er altså et produkt av mange faktorer. I Norge er det vanlige folkesykdommer som vanlig form for astma, de fleste tilfeller med diabetes eller høyt blodtrykk, som er multifaktorielle tilstander, og som kan være objekt for persontilpassede strategier i helsevesenet. Tradisjonelt så har vi jo hatt en strategi som er litt sånn at vi venter og ser om vi får en sykdom. Og når man blir syk, så vil legen forsøke å behandle det med den vanligste medisinen som alle får. Og hvis ikke det hjelper, ja, så prøver han gjerne en annen medisin. Det er litt sånn prøve- og feilestrategi. Man vil nok aldri helt fjerne seg vekk fra dette, men forhåpentligvis i mindre grad en prøve- og feilestrategi. Det har jo vært sånn at mange alminnelige risikofaktorer, for eksempel for hjerte- og karsykdom, har vært kjent lenge. Men pasientens motivasjon for å endre livsstil kan jo være en utfordring, det vet vi alle. En storrøyker vil alltid vite om en del andre storrøykere som ikke har fått lungekreft. Og når det gjelder overvekt, så er det mange som er overvektige som ikke får hjerte- og karsykdom. Så det er klart at man føler at det ikke helt angår en selv. Målet er at i fremtiden så vil bedre muligheter for kartlegging av sannsynlighet hos det enkelte individ for å bli syk muliggjøre mye bedre forebygging, mer presis diagnostikk med bekreftelse av diagnose og optimalisert behandling av sykdommen. Det er vel sannsynlig at dette individuelle utgangspunktet er et bedre utgangspunkt for å forbedre pasientens motivasjon for effektive tiltak. Et eksempel på persontilpasset medisin er jo responsen på legemidler, hvor vi vet at man har individuelle forskjeller både i omsetningen og i virkningsmekanismen av mange brukte legemidler.
Disse individuelle forskjellene genetisk betinget. Vi kjenner mange gener hvor det naturlige varianter, altså genetiske normalvarianter med personer som gjør at man responderer litt forskjellig på de legemidlene. Altså genene til venstre her, og vise medikamentet til høyre. Og det alle forskjellige typer medisiner, som både smertestillende, blodfortynnende ikke minst, hjerte- og karmedisiner, antibiotika og annet. Det jo sånn at hvis man kunne ha gjort en genetisk undersøkelse på forhånd, så slapp man kanskje å prøve å feile så mye med disse medikamentene, som man i dag ofte må gå til hyppige kontroller for å få optimalisert nivået av. Dette jo vitenskap som bare fortsetter, og hvor det skjer mye forskning i dag, og hvor dette antagelig bare starten. Også i kreftbehandling så kan man bruke persontilpasset medisin. Det første jo at det jo ikke alle tilfeller med brystkreft og tykktarmskreft for eksempel som helt like, for det en liten undergruppe av personer med både brystkreft og eggstokkreft som har en sjelden form. De har nemlig en sjelden og arvelig form. Disse skal ha annen oppfølging. De skal ha annen diagnostikk og annen behandling, både når det gjelder operasjoner og kanskje annen medikamentell behandling. Og det man praktiserer allerede i dag å bestemme kreftbehandling ut fra måling av uttrykk av forskjellige gener i kreftsvulstene. Til dette kreves jo de nye avanserte genetiske metodene, og det jo der, på det området, det har skjedd en voldsom teknologisk utvikling i de senere årene. Man har så uendelig mye bedre muligheter for å gjøre genanalyser, både i kreftsvulster og i mennesker, både når det gjelder sykdomsgener og når det gjelder andre gener med normal variasjon. Så disse nye metodene kan man bruke til svært mye. Over til sjeldne diagnoser. Sjelden jo ganske ulikt definert. Jeg har bare nevnt et par av dem. Helsedirektoratet har jo for mange år tilbake definert sjelden som sjeldnere enn 1 av 10.000. I den europeiske alliansen av brukerorganisasjoner, som brukerstyrt, EURORDIS, så definerer de sjelden som litt hyppigere enn det. Og imellom finnes det andre grenser på for eksempel minus 1 på 5000, men sånn omtrent så vet vi hva det betyr. Det sies at det finnes ca. 7000 sjeldne diagnoser, og at minst 80 av dem genetiske tilstander. Tallet 7000, jeg vet ikke hvordan det beregnet, men i alle fall så ligner det veldig på det antallet vi tror eksisterer av enkeltgensykdommer, altså tilstander som kan være arvelige og som skyldes forandringer i et eneste gen. Altså ikke multifaktorielle tilstander. Vi tror nå at sjeldne tilstander rammer så mye som 350 000 personer i Norge. Det like mange faktisk som antall personer med diabetes type 1 og 2 til sammen. Det en ikke ubetydelig gruppe, som i seg selv ikke burde være så lite kjent som den Sjeldne diagnoser forbundet med betydelige utfordringer. Det første kanskje å gjenkjenne at den sjeldne tilstanden i det hele tatt, leger, andre vil ikke reagere og vil ikke forstå at den personen har en sjelden tilstand, og de vil ikke forstå hvilken tilstand det snakk om. Det kan gi forsinket diagnostikk, noe som selvfølgelig kan gi tap av helse, og i verste fall koste liv. Sjeldenheten svekker grunnlaget for forskning på tilstanden, for i forskningsstudier vi som regel avhengig av å ha veldig mange individer for å få statistisk gyldige resultater. Det samme gjelder jo utvikling av nye medikamenter, der man også avhengig av store pasientgrupper for å se behandlingsforskjell.
Og dette igjen, det utfordrer faktisk en rettferdig tilgjengelighet av helsetjenester. For personer med sjeldne tilstander har faktisk et drawback i utgangspunktet ved at de har vanskeligere tilgang til helsetjenester. Og det som kalles gode standardiserte pasientforløp for diagnostisk og behandlingsmessige forløp hos disse personene er alt annet enn standardisert. Gjenkjennelse er jo i høyeste grad avhengig av øyet som ser, og da skal man være svært heldig for å treffe på en lege eller et senter, eller noen som i det hele tatt kan starte og få prosessen til å rulle med diagnostikk, behandling osv. Det har vel vært gjort forskning faktisk på denne prosessen, som kan være interessant å nevne. I Storbritannia ble det i 2013 publisert en rapport fra en forskningsstudie om den diagnostiske prosessen, som viste at hver pasient i gjennomsnitt hadde møtt 8 ulike leger, fått 3 gale diagnoser og brukt 5-6 år i helsevesenet før de fikk sin endelige diagnose. Og jeg tror ikke det er noen spesiell grunn til å tro at det er så veldig mye bedre i Norge. Nå er det andre utfordringer som gjør at det er jo ikke bare selve grunntilstanden som kan være et problem for pasienten. Og heller ikke de praktiske drawbacks som man har, fordi tilstanden er sjelden. Men det finnes risikofaktorer for hver enkelt tilstand som går utover selve grunntilstanden, selve diagnosen, som kan gi risiko som er veldig viktig å vite om. Og dette vet man jo ikke, dette kan man jo ikke vite, den tilleggsrisikoen, før man har stilt en korrekt og nøyaktig diagnose. For eksempel en tilstand som dystrofi amyotonika, en ikke i vårt miljø, ikke så veldig ukjent tilstand, som mange regner som en muskelsykdom, men som rammer også en del andre organstrukturer. Det er en genetisk tilstand som gir myotoni, altså en spenningstilstand i muskulatur, og også muskelsvekkelse etter hvert, og en god del andre ting. Men man kan utvikle komplikasjoner som for så vidt ikke har direkte sammenheng med grunntilstanden, men som er veldig viktig å være klar over. Personer med dystrofi amyotonika, de tåler ikke så godt beroligende og muskelavslappende medikamenter. Hvis de skal opereres og ha narkose, så kan det faktisk være meget farlig. Kolesterolsenkende medikamenter, som svært mange bruker i dag, kan de få alvorlige bivirkninger av. Og personer med dystrofi amyotonika kan selvfølgelig få hjerte- og karsykdom i akkurat like stor grad som andre, og det er derfor ganske stor sjanse for at også de vil få forskrevet kolesterolsenkende medikamenter. Det er fra tid til annen tatt opp som et veldig viktig forslag at man bør bære på seg et informasjonsskriv når man har fått diagnosen. Men det finnes mange andre genetiske muskelsykdommer eller lignende tilstander, hvis mange andre tilstander hvor man har tilsvarende risiko for helt alminnelige ting, sånn som narkose, operasjon, kolesterolsenkende, hvor man ikke er klar over det hvis man ikke har fått den spesifikke diagnosen. Ataksia telangiektasia er et annet eksempel. Det er en tilstand som rammer koordinering og bevegelser. Hvor man blir ustø og får ataksi, som det heter. Og det kan også være utvidede bittesmå blodårer i huden og på øynene, som heter telangiektasier. Personer med den diagnosen, de har nedsatt immunforsvar som gir økt risiko for luftveisinfeksjoner. Det er variabelt fra person til person, men det er svært viktig for disse å undersøke sin immunitet for å tilpasse et vaksinasjonsprogram når det gjelder barn. Og hvis man ikke vet om diagnosen, ja, så vil man jo ikke utrede det noe spesielt. Personer med denne diagnosen har økt livstidsrisiko på 20% omtrent, for å få utvikle kreft i blod- eller lymfesystem. Man tror at det er uheldig for dem å få stråler fra røntgen- og CT-undersøkelser,
Så det skal de unngå om mulig, og heller bruke MR-undersøkelser og ultralyd der det er nødvendig hvis de får bruk for det da. Men for å vite det, så må man jo ha stilt diagnosen. Man må ha stilt det presist, og da fortrinnsvis med genetiske metoder, for det finnes mange andre tilstander som ligner, som gir immunsvikt. Diagnosespesifikk er jo også behandlingen, og i dette tilfellet er benmargstransplantasjon en mulig behandling. Det er jo en alvorlig behandling som kan være livsviktig, men som samtidig er forbundet med alvorlige bivirkninger i seg selv. Og for å identifisere hvem som kan være kandidat for den viktige behandlingen, så må man også ha en presis diagnostikk. Jeg nevner et tredje eksempel på arvelig utvidelse av hovedpulsåren aorta, som en god del personer har. Det viser seg at 20% av de som har et aortaaneurisme har også førstegradsslektninger som har det samme. Og da viser det seg bare de siste 5 årene er det blitt kjent en hel rekke sjeldne genetiske tilstander som kan forklare dette. Og disse tilstandene, ja, de diagnostiseres med de nye genetiske undersøkelsesmetodene. Får man en sånn diagnose, så bør man få undersøkt hele sitt arterietre, men ikke med de vanlige metodene, for det kan være at man har skjørt vev, og at de da kan utvides og sprekke. Så det kan tenkes at man har en sånn diagnose, at man må operere mye tidligere enn man ellers ville gjort hos andre personer med utvidelse av aorta. Svært viktig med presis diagnostikk. Vi har jo nye fantastiske metoder for det. Da jeg begynte på medisinsk genetikk, så var DNA-laboratoriet et stort vått sted med masse reagensrør og pipetter og ikke minst masse folk. Og det var stort, stort arbeid å undersøke et eneste gen eller en forandring i et gen. I dag er det samme laboratoriet ombygget, for det ble helt tomt. Det står noen sånne kaffetrakter-lignende maskiner i en krok som er mer PC, og det så ser ut som dette her. Det er folkene som jobber på laboratoriet, de sitter faktisk på kontorene sine og jobber på PC-en, for det kommer direkte inn fra disse. Nå kan de undersøke hele genomet på no time, på noen få timer. Akkurat det har vi ikke begynt med riktig enda, men man har stor kapasitet på undersøkelsene. Så den nye teknologien er en forutsetning for den nye diagnostikken. Men ikke bare en forutsetning, men det har faktisk vært en driver til å si nå må vi komme i gang, nå har vi verktøyene, og nå må vi bruke den fornuftig. Undersøkelsene er ikke så dyre som man kanskje skulle tro. Du tenker kanskje at det er så fantastisk, da må det være grusomt dyrt, men i virkeligheten så er det mye billigere enn å kombinere de gamle undersøkelsene. Det er mindre risiko for at man ser seg blind på et bestemt gen, det man kaller utvalgsfeil, fordi man kan undersøke det hele, eller et stort utvalg på en gang, og få et oversikt. Det er ikke så lett alltid å finne en genfeil, som vi tenkte før, at det er en feil, og så er det hele resten av genet. Nei, det viser seg at genomet vårt er veldig sammensatt av masse varianter som kan være normale, som kan være sykdomsgivende eller noe midt imellom, og dette må vi forske mer på. Og måten vi gjør for å forske og få vite kunnskap om det, er at vi må gjøre mange undersøkelser og samholde symptomene hos personer med hverandre. Så det må forskes mer. Sjeldne tilstander er derfor en utmerket kandidat for persontilpasset medisin. Ikke minst fordi mange av de sjeldne tilstander har genetisk årsak. Man kan med det unngå mange unødvendige og kostbare runder i helsevesenet, spare mange år sannsynligvis på diagnostikk. Man kan få en mer nøyaktig prognose og forløp, og til og med familiemedlemmer, slektninger, kan få informasjon som er nyttig og relevant for dem, og få riktig oppfølging for å forebygge sykdom. Når det gjelder behandling av sjeldne tilstander, så var jo den forrige foredragsholderen ga jo en veldig flott og veldig oppdatert oversikt over det. Nå er det introdusert for over 80 sjeldne tilstander som er arvelige og assosiert med utviklingshemning eller leirvansker, spesielt av psykisk utviklingshemning.
Dette antallet forventes å øke raskt i løpet av kort tid, men for å kunne utvikle årsaksrettet behandling, ja, da må man jo vite sykdomsmekanisme og kjenne hvilket gen og hvilken forandring som ligger til grunn. Og i enkelte tilfeller så skal pasienten ha forskjellig forandring, forskjellig behandling, selv med samme tilstand, samme diagnose, ut fra hvilken spesifikk genforandring som foreligger hos det individet. I Norge så ga Helse- og omsorgsdepartementet i 2013 et oppdrag til de regionale helseforetakene med å utrede persontilpasset medisin i helsetjenesten. Og det var mange aspekter ved persontilpasset medisin som skulle utredes. Blant annet hva som skulle til, utstyr, mennesker, kompetanse, og hva som skulle til for at dette faktisk kunne implementeres i praksis, og hvordan vi skal starte eventuelt. Det arbeidet ble koordinert av Helse Sør-Øst. Jeg satt i en av de mange arbeidsgruppene, og rapporten er nå ferdig og ligger på internett. Og arbeidsgruppens anbefalinger ble da at persontilpasset medisin bør i Norge først, altså i første omgang, implementeres for kreftsykdommer, infeksjonssykdommer og sjeldne diagnoser, som en av de tre viktigste gruppene å starte med nå. Det diagnostiske tilbudet for personer med sjeldne sykdommer, det bør utvides, og brede genomiske undersøkelser basert på eksom- og genomsekvensering, altså henholdsvis undersøkelse av alle de proteinkodende delene av genene, eller alle genene i det hele tatt, det bør gjøres tilgjengelig for pasientgruppen. Når dette er gjort, så bør det følges opp med en evaluering naturligvis av nytteverdi. Og det er en del forutsetninger for at dette skal bli effektivt og lykkes. Blant annet så kreves det kunnskap og trening i å tolke genvarianter. Det kreves kunnskap og trening i å formidle resultater fra laboratoriene ut til legene og fra legene ut til personene. Så det er mye som gjenstår av arbeid, men dette er planen for fremtiden. Takk. Tusen takk, Benedikte. Det er alltid så godt å høre på deg for oss ikke-eksperter. Du har en måte å legge det fram på som gjør at vi faktisk forstår det. For det er kompliserte ting og veldig mye håp i det du snakker om. Tusen takk skal du ha.